Hei til dub, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn Noravind, det kjempehyggelig å se deg, og i dag skal vi spille Block Party. Oh yes, vi ble sang nummer We Are One. Hive it. Ok, så skal vi begynne med Sion her. Den var da veldig enkel. Den var da litt sånn puskatenke, den der. Ok, mitt forhold til Block Party, det bare egentlig... Ikke noe så spesielt stort, for jeg synes egentlig sånne parkour-ting og sånne her har vært egentlig ganske vanskelig. Så, men det vel å finne den rette fargen vel. Så vi får se hvordan det går til. Hva fikk jeg nå? Det her light gray? Tror du det? I think color rain. What? Nå regner fargen jo. Det er jo dritkult. Ok, her jeg får brun. Det er brun var hånda. Og det er viktig. Wow! Der var mange som nødde ut! Der var mange som nødde! Wow! Det her man heter? Det var det, ja. Nå ble jeg veldig usikker, Men det gikk kjempebra. Ok, hva blir neste bokken? White. Dwayne Sean White. Ok. Den gikk grei. Vi skal få prøve å vinne den, skal vi prøve på. Cyan. Her er Cyan. Ja da. Wow, ok, nå er det one versus one med Yodelo. Purple, den her. Yes, det var meg, yes. Vi nærmer oss med målet, så vi gjør det. Ok, black. Det er ikke black. Jo, det var det. Oh yes, ja. Yes, vi vant. Ja da. Tusen hjertelig takk for å se på videoen. Du får klikke på liker eller tommel opp-knappen under videoen. Du får abonner, du får kommentere. Og så ses vi i neste video, som kommer i morgen klokka 3 presis. Ha det bra!